klem til knærne dine mot tanken. Sånn? Ja. Inntil hele veien også. Når du svinger den veien der nå, ja. Du står, så stikker du rumpa di ut her. Da får du motvekt, ikke sant? Ja. Kom igjen. Du ser hvor sykkelen din er smalest. Ja. Der hvor du har beinet der nå. Der skal du ha knærne. Og så klem... Nei, jeg holder sykkelen. Og så litt lenger bakom med knærne. Der, og så der klemmer du. Ja. Klem så hardt du kan der. Okay. Prøv å få tærne dine litt skrått innover mot sykkelen. Ja. Løft opp med beina dine, så setter du beinet litt innover. Ta beinet. Så du holder deg selv. Skal vi se. Du står sånn. Prøv å stå sånn, for da klemmer du automatisk, og da slipper du å henge sånn på tanken. Ja. Og så må du være mye flinkere med kløtsjen. Ja. Den er ikke noe sånn. Du gjør noe sånn, og så gjør du sånn. Nei. Kløtsjen skal du rolig ut, ja. Og så kan du kanskje holde når det går litt tungt. Ja. Så kan, når du kjører at sykkelen går tungt, ja. Så drar du kløtsjen litt inn, så holder du fortsatt gassen. Ja. Så justerer du nesten gassen i kløtsjen. Ja. Det tåler den. Ja. Ja, pappa har sagt at han har begynt å være litt sånn... Være litt sånn... Langt ute. Langt ute? Ja. Det kan du skru på her. Jeg kan holde det. Nå må du kanskje lenger ut, da. Kanskje jeg skru feil vei. Nei. Kom igjen, du har litt korte fingre. Jeg holder sykkelen. Rolig er pent. Sånn. Når du nå begynner å gå oppover nå, da er vi den bakken jeg snakket om. Da stopper du bare på toppen der. Den svingen. Kløtsjen din, slure på kløtsjen! I enden av denne sletten her er du skal stoppe! Okay. I enden av sletten her! Forsiktig med kløtsjen! Nå må du
alt for brå på klutsjen. Mye mer forsiktig. Bare begynn når du kjenner at sykkelen begynner å dra, da bare hold deg, slipper hun ikke ut mer, da holder hun bare der. Der ja! Der var du nesten. Nå pass på at det ikke kommer noen da, når du... Andre gir! Andre gir, ja! Så triller du nedover med klutsjen inne, så bråslipper du klutsjen! Da starter den! Du, slip klutsjen! Slip klutsjen! Står den rolig nå? Nei, du trenger ikke gjøre det, ikke gjør det! Trykk inn klutsjen, så triller du bare nedover, og så slipper du klutsjen når du er her, da starter sykkelen av seg selv! Men nå kommer den kjørende nå!
Står den ikke i gir nå? Ja, jo, jo, men du må ha litt fart, og så slipper du klatsjen. Slipp klatsjen! Nei, da har du ikke, da har du den ikke i gir. Der ja, en gang til, kom igjen! Thank you.
bort den tubben, den stubben som stakk ut der, ja. Den går vilt der, ja. Ja da. Rolig med klutsjen. Og husk å klemme knærne mye mer enn du gjør.